Ja, Skogheim, der våkna vi. Klare for avreise til Kristiansand. Ja. Forventninger til matchen? Nei, forventningen er jo at vi skal gjøre det vi gjorde mot Sandefjord i andre omgang, og ikke gjøre det vi gjorde mot Sandefjord i første omgang, og ta med oss det positive inn i den kampen her, men ikke glemme hva vi gjorde feil i første omgang heller, for at det må rettes på. Så vi kan ikke, vi skal ha to på en måte med like omganger nå, så det er forventningen min i alle fall som trener. Hvordan har gutta jobbet med Sandefjord-matchen? Hvor mye har du brukt den denne uka her? Ja, vi har jobbet mer mot startmatchen, for Sandefjord-matchen er jo på en måte ferdig. Men som sagt så har vi gått gjennom den på video, vi har analysert, vi har tatt ut gode bilder, vi har tatt ut dårlige bilder, og så har vi prøvd å smelte det sammen til et innhold i den treningen vi har hatt inn mot startkampen. Har du bestemt deg for formasjon og laguttak? Formasjonen har jeg bestemt meg for, men laguttak skal jeg tygge på vei nedover. Er det E18 eller hva det er for noe over der? Ja. Formasjonen blir? Det skal jeg si til spillere senere. Og for en god tur. Takk skal du ha. Så må du passe på Roger som sitter bak der, som er stand-in i den turen her. Ja, han ligner litt på Lars Olen, men det er kun inni.